I dag er jeg nemlig i Oslo. Vi skal ha Maxim-event. Jeg er Emil og Jørgine. Men før det... Shhh, Emil! Jeg filmer en YouTube-video. Stikkpille, det er ikke det man putter i ræva. Jo, stikkpille er parasett til barn som man putter i rumpa. Ja, men dette er parasett! Dette er stikkpille. Du har bare stikkpille. Ja, men i hvert fall, før det skal Emil lage en sunn og enkel lunsj som dere skal få se. Ja. Mm. Hvor mange salutter jeg tar? Kom an da! Jeg tenkte jeg skulle vise dere i dag det vi i familien liker for alle for en masse sandwich. Det vi gjør da, det at vi har proteinene her med egg og kalkunbacon. Kalkunbacon har 70% mindre fett enn vanlig bacon. Og så gjør det ganske fantastisk. Vi har grovt brød og fiber. Å oh, nei, no. Nå har jeg glemt manuset igjen. Avokado for vitaminer. Juice. For C-vitamin. Når du mikser alt dette sammen, så får du brødskiver med kalkun og egg og avokado. Jeg liker å spise litt opp med litt sånn smør og litt mayonnaise. Oi, smør og mayonnaise. Smør og mayonnaise. Det er bra, det er mindre fett i den, sånn at du kan ha på mayonnaise masse andre fett. Så bruker vi å ha litt gastromat på, for det gir en god smak. Jeg tenker vi ser neste tutorial hvordan jeg gjør dette da. Fall up next. Jeg irriterer meg så jævlig. Gå, kom an nå da. Greit. Da skal jeg da lage denne massa-sandwichen. Den har vært i familien i flere generasjoner. Og Jørgen har da endret på denne tradisjonen, fordi vi får ikke lov av både smør og mayonnaise på skiva. Vi blir rett å velge. Vi velger smør i dag. Hvis dere hjemme har lyst til å ha på begge, så får dere lov til det, med mindre dere har en slagsom storesøster som skal ødelegge alt seg til tradisjon og kultur. Dere har funnet på denne sandwichen nå, jeg har aldri hørt om det. Vi har ikke funnet på noe, vi spiser den hver dag etter trening. Det er så greit med denne sandwichen her da, at den passer så jæklig bra til både så før. Så jæklig bra for en sunnmørs ting å si. Jæklig bra før og etter trening da. Faen, mye smør du tok på den skiva der. Du skal ha på mye smør. Heils, kan jeg bare si en ting? Nei, det skal være så mye. Du er et sunt forbilde. Ja, men... Du har smør der i panna, smør her i panna, smør på skiva, du har tenkt om mayonnaise i tillegg. Det er viktig å ha mye smør, for da smaker det friskere. Hvis jeg får lov å fortsette nå. Det er så viktig, og dette må dere ikke glemme, det er at avokadoen kommer først, etter smøret. Den skal legges mot øst, ikke mot syd, mot øst. Etter det, her kommer det tricky part. Silas, om du begynner å chatte med videoen, da blir ikke det en bra video. Ja. Kutter du da kalkunbacon i to, eller river i stykker. Tar ene, sånn, loddrett. På toppen putter du da egget. Det jeg bruker å gjøre med plommer på egget, det er å suge ut kraften, slik at det ikke blir sør på fatet. Æsj. Æsj, jeg vil ikke gjøre det med min. Det skal du gjøre med alle dem du serverer til. Du har noe der. Jeg må gjøre det litt med min, da vi er på banen. Og voilà, her har du the massa sandwich. Nå skal vi nyte denne lunsjen som han er med og lagt. Og så skal vi starte å planlegge... Ja, det var den time-greia til treningstime til Maxim, som vi skal planlegge. Veldig bra, Silas. Thanks. Ro det kraftig ned. Hva tror du de som jobber her tenker nå? De tenker at du må roe det kraftig ned, tenker de. Og at du er bisje. Gå inn i huset. Pass på kidsa. Bisje. Du er bisje. Vi skal tenke i tre omgås, tjene litt penger, ok? Ro det kraftig ned. Vi skal gå og jobbe for det.
Da bare tar jeg det i barnehagen mens du er borte. Da ordner jeg fruktfat og sånt i barnehagen. Du, jeg har skjært opp frukt og ordnet og styret. Gå og støvsug. Jævla klart. Gå og støvsug. Bisje! Ro de kra... Ro de kraftig! Ro de... Bitch, please, si det til sant. Men nå stikker vi til Maxime, vent. Tjener litt cash. Kan ikke vi si det? Nei. Vi stikker til Maxime, vent. Og sprer treningsglede. Ro det kraftig ned. Gå inn i huset. Gå inn i huset. Nå spiker jeg det. Ok, gang, Gucci gang. Let's go. Da er vi på Maxime-lokalet. Ganske stort, fått på oss Maxime-genseren. Og kapsene. Vi er ready. Ta på kapsen. God damn. Tror du det er sjåfør, jo? Alle dager. Da er vi klar for Funky Gine Training Day 2019. Han skulle altså ikke fått navnet vårt på t-skjorta, vi har tatt opp med hans ansvarlig her. Ja, men det er jo en grunn til gutta, og det er fordi at min merkevare selger mer enn dere, så foreløpig er dere bare statister i Funky Gine-universet. Blir det 30 sekunder arbeid, 1 minutt pause, kjører i hvert fall 3 runder. Vi står her i jobba, lav tyngdepunkt, oppe i jogge. Her står vi hele tiden, bortsett fra det i mage, så du kaster opp ned på magen, kjapt opp igjen der. Rygg, kjapt ned på ryggen, opp igjen. Forstått? Ja! Ferdig! Kjør! Mage! Da er vi ferdig. Det gikk fint. Eller, du kan snakke nå. Ja, hva da? Ja, takk for å fordele med oss. Ja, Emil, kom an. Folk var kjempefornøyde med det vi gjorde. Nei, men det var gøy. Neste stopp nå blir Ålesund. Kunne ønske egentlig vi kunne ha blitt en natt til hjemme hos Jørgen på SM. Men begge to skal på jobb i morgen. Men i hvert fall, folk ble sliten, de ble svett. Ja, hadde det egentlig ganske fint. Det er rett og slett helt fantastisk på Funky Twins treningsevent. Jeg bare sier takk, nå har vi vlogget for første... Nei, det er ikke første gang.